God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag så tilbake med en Clash Royale-video på kanal. Det stemmer, jeg er tilbake med nok en Clash Royale-video. Og i denne videoen her skal jeg vise deg hvordan du garantert kan komme til en fantastisk seier. Jeg er supergira, det håper jeg du også er. Vi tar bare og kjører på. Så det dekket vi bruker er dette her. Dette er da et, så å si, et pekka-dekk som fungerer utrolig bra. Vi har da følgende av Frys, vi har Minions, vi har Skeleton Army, vi har Executioner, vi har Pekka, vi har Witch, vi har Fire Spirits, og vi har selvfølgelig Zap. Og jeg er så gira på å vise dere dekket her. Jeg har nesten ikke tatt den eneste gang siden jeg bytta til det dekket her, så da tar vi bare å kjøre på. Dekket her har heller ingen Legendaries, så kan gjøre det mulig for absolutt alle sammen til å bruke det dekket her. Ok, så da starter jeg med min første match akkurat nå. Skal vi se her nå. Nå har vi ikke pekkene tilgjengelig på det alle kortene våre se, men det går helt fint. Vi får bare ta og starte med noe lett, som for eksempel ta den skeletten av med. Den kan godt være, den kan vi bare egentlig bare ta vekk med eneste gang, for vi trenger den pekkene også. Og så passer den på andre siden. Ok, ja, men det går selvfølgelig bra. Sånn, plass ut minions her, det skulle jeg egentlig ikke ha gjort for å ta prinsessa den ned. Det gjør den så absolutt. Men, det skal for så vidt gå veldig, veldig fint, for nå tar vi bare og kjører på. Ok, plass ut Zap der. Kan vi egentlig ta ut den her, kan ikke gjøre noe. Du dør ikke av den her, du gjør nesten, ja. Ok, men nå er jeg bare mest gira på å bruke dere pekkekortet her da, for det er det som virkelig skal gi meg. Den her seieren her, det er den som skal gi meg. Det er den som skal lede hele matchen til seier. Ok, så da passer det ut et kort som ikke har så veldig mye eliksir på seg, som Executioner, og så venter vi på da våres kjære pekka til å regenerere litt annet. Plasser bare den Zap der, bare for å sikre på at han ikke kommer seg så veldig langt med å gi så mye skade. For han her har ingen anelse på at han kommer til å plasse ut en pekka der og akkurat nå. Han har ingen anelse om det. Så da kjører vi på, han har et lite liv, skal vi få litt hjelp av dere hekse, så blir jeg veldig, veldig glad. Han har akkurat brukt sin skeletten arm med kortet sitt. Så nå bare tar dere den pekken og bare kjører på, enkelt og greit. Så der da, nå gjør du skade. Gjør skade, kompis. Gjør skade. Ja, du gjør skade. Nydelig. Åh, det er første ned. Plass ut Fire Spirits. Kom igjen, kjører jeg på nå. Kjører jeg på nå. Klarer vi også å ta ned tårnet bare ved bruk av skeletten arm med, så blir jeg veldig, veldig glad. Ser som han har gitt opp, ser ut som han har gitt opp, det ser ut som det, tre kroner, det fikk vi. Enkelt og greit, supert, garantert en seier. Hvor fantastisk er ikke det her, men hvor fantastisk er det her. Tre stjerner, nydelig. Så, men det er en endring jeg har lyst til å prøve å endre på. Executioner, jeg liker den utrolig, utrolig godt, jeg liker også heksa utrolig godt, men jeg føler at vi må ha noe som kan gå over og gjøre litt skade, og der har vi en Hogrider innpå. Så da tar vi bare å kjøre i gang også med match nummer 2. Ok, så da starter han med å plassere en musketer helt øverst. Det går helt fint. Det går helt fint. Det gjør det så absolutt. Vi bare venter til å komme seg litt lenger. Så, ok, han gjør det, vet du. Han gjør det, vet du. Ok, nå begynner det å bli litt mer alvorlig for min del. Nå må bare minions bare ta ut den her. Jeg må bare flyse dem her, rett og slett, sånn at de ikke kommer seg så veldig mye lenger. Få ut den graveyarden der. Kjempebra, og musketer dem også vekk. Sånn som det der, kjempebra. Ok, ta ut Hogrideren, han får ikke lov til å komme seg videre. Nydelig, da har vi i hvert fall klart den lille waven der med en god del fiendtlig kort. Så nå vet du, kjære folkens, skal vi ta og bruke pekka-kortet. Og jeg gleder meg så utrolig masse. Jeg føler det at hvis vi kan ta og bruke heksa her nå, bak her nå, vi starter i hvert fall med heksa. Akkurat sånn her. Han har en attacks, og fy flate steke. Så plasserer vi en pekka, og så hvis vi klarer det, så passer vi en Hogrider. Da vet jeg hva han skal gjøre, da tror jeg ikke det er så mye mer å gjøre heller. Men, vi prøver i alle fall. Åh, han kommer med en graveyard, Åh, fytte katta, den der var ikke god altså. Den var ikke god i det hele tatt, så nå får den en god del skade. Pekkaen går dessverre ikke ned. Ta ut den her. Åh, den går ned, vet du, bare på grunn av dere der, den gjør det. Den attacks her gjør det jo så fantastisk mye bra, vet du. Den er jo utrolig åpenhet å si også. Men, vi kjører på. Prøv i hvert fall å plassere en Hogrider. Vi bruker absolutt alt av våres eliksir. Så får han tatt så mye skade som overhovedet mulig. Liten attacks her også. Zapper den bare. Fjerner massefarten. Og går tårnet ned. Nesten! Åh, det er så nærme. Nesten, det er så nærme. Tårnet gikk nesten ned. Ok, da kjører vi på å plassere en heks der. Ta ut noen heksa. Det gjør du. Kjempebra. Kjempebra. Den gjør ikke så mye med skade, eller gjør det ikke noe, og nå får vi pekkaen, nå kommer skumle pekkaen. Og så er vel også ta oss og lade opp frys også, frys må jeg også ha, sånn, bare frys dere, sorry, gokke, unnskyld, beklager,
gjør sånn. Nei, og så kommer den med graveyard på serien der. Fytti katta, kom jeg hata absolutt graveyard der altså. Men tårnet, ja da, det går ned. Ikke snakk om heller, tårnet går ned. Nydelig, nydelig, nydelig. Det er så herlig at tårnet går ned, at dere aner ikke. Så da prøver jeg bare å sette ut en liten skeleton army her. Må passe ut litt med minions. Frys dere, så dere ikke skal få gjort så veldig mye skade. Ikke like kom ennå, for nå skal heksa og minions på mitt deck. Den skal ta og jobbe. Fire Spirits tar ut begge en der. Nydelig. Det ble ikke 3 kroner i dag. Det ble ikke det, eller i matchen her. Men det ble 1 krone. Utrolig, utrolig, utrolig bra. Det er fantastisk. Åh, vi fikk en magical chest. Nydelig. Yes, vi fikk en magical chest. Men dette her fungerte jo kjempebra også med Hogrideren. Utrolig, utrolig bra. Vi tar en siste og tredje match. Da kan vi muligens vinne 3 av 3 matcher. Og det er da svaret på at dette dekket, det fungerer rett og slett. Ok, så da har jeg 10 elixir allerede nå. Plasserer, ok, han gjør det. Han plasserer ut en sånn, en liten krabat. Ja, da må vi bare være litt aggressiv starten her nå, og ta ut. Prøv å få skaden litt ned, for den der skader veldig mye. Og den kommer seg i alle fall veldig, veldig fort til til tårnet vårt. Men hva vi kan ta og plasser ut nå, det er litt usikker på. Plasser bare skritt nærme, bare få det vekk. Jeg skulle hatt minions for å få den vekk, altså vi skulle ha det. Men det er det, vet du. Nå plasser ut minions. Han har ikke gjort så veldig mye skade ennå. Det er jeg for så vidt egentlig helt litt glad for, men nå gjør han litt annet skade. Vet du, Fire Spiritsen jobber litt annet. Jobber. Nydelig. Og der, vet du, tok hit så utrolig mye damage. Tok litt annet, men han kunne tatt mer. Men gjorde ikke det. Og så har han også en Lumberjack. Den skal sikkert gjøre en god del skade, for den tar jo å hive ut en sånn strength, eller strength, altså styrke. Som selvfølgelig skal ta og ta ut tårnet mitt. Med da den der, hans første kort han bruker, husker jeg ikke, Inferno Drag i trenhet. Ok, men klarer vi nå å loade opp til å få en Inferno, nei jeg mener en Pekka, så blir jeg litt glad, men det gjør han ikke. Ok, det går jo fint, da starter vi i alle fall med det der. Plaster ut noe nå, så bare skynder jeg med en eneste gang og få han ut. Frys kunne også blitt litt alternativ her, men det ble det heller ikke. Hogladen får gjort en god del skade. Vi har, skal da 2 oppe enn mer igjen. Og den roboten der, den tar bare mest skade ellers, den tar ikke så mye skade, sånn opp mellom. Du får litt skade du også, du får det. Du tar nesten, fytti katte, du tar nesten tårnet mitt også. Oi, steke, det er ikke bra. Det var ikke bra i det hele tatt, at jeg lot den få gjøre det der. Selvfølgelig, og der kommer den. Jeg forventet at noe sånt der kom til slutt, ja. Gjorde jeg, men du kommer ikke lenger enn den der, kompis. Beklager. Nå har vi dobbelt elixir. Det vil da si at nå har jeg min gyllene mulighet til å da ta ut ditt fantastiske tårn. Load opp, Hogrider. Og så får ventet på at Frys kommer også. Frys må kom. Der, sånn. Nydelig. Sette massevarten da ut. Kom an nå, få til tårnet her nå. Hvorfor? What? Den døver ikke dem. Det er mye det, vet du. Det er mye det. Men, tårnet. Det går akkurat ikke ut, og fytti katta, det skal ut altså, det skal ut. Ikke snakk om det må ut. Vi har 20 sekunder igjen, dette er superspennende. Herregud, dette er så spennende, dette er så spennende. Få ut den her nå. Kom igjen nå. 70 igjen. Kom igjen nå, gjør litt skade. Nydelig, der vet du, yes, der, fytti tårnet. Kjempebra, da har vi også en god sjanse på å komme oss videre. Men nå, vet du, nå kjære Daval 123. Nå skal du få svi litt rann her, for det her er ikke bra. Nå skal jeg ikke tape det her. Jeg bestemte for at jeg skal ikke tape det her. Full fokus nå. Jeg skal overhovedet ikke tape det her nå. Og sånn, nei, det var ikke meningen. Beklager, det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Jeg tatt og plasset den skreppene med. Da er det bomben der kom her. Nå vet du, nå skal du få lov til å smake litt rann her på hva jeg kan bringe. For det her blir ikke et fint syn. For nå skal jeg ta fryser nå. Kjøre og ta ut den der. Ja. Men du, hallo. Det går helt fint. Helt fint. Det går helt fint. Kom igjen nå. Gjør skade. Åh, det er nærme. Det er så nærme. Det kunne ha gjort så mye bra skade. Bare der altså. Men det ble det heller ikke. Der. Sånn. Ta meg ut der. Supert. Kjempebra. Han kommer ikke til tårnet mitt altså i tide. 11 sekunder. 10 sekunder igjen. Ikke sjans. Han har ikke en sjans heller til å vinne her. Det har heller ikke. Åh, der ble det lykt. Det ble en draw dessverre. Og vi vant særlig ikke 3 av 3, men vi kom oss utrolig langt, og vi gjorde det her for så vidt veldig, veldig bra, og tør jeg å påstå.
Men vi fikk også kronekista, så den tar vi bare oss åpne for å se om vi får noe spennende der. Vi fikk litt gull, vi fikk litt gems, vi fikk litt Tesla, Arrows, Barbarians og Dart Goblin. Ok. Veldig, veldig greie kort. Vi fikk også en Magical Chest som er super, super kult. Utrolig nice at du fikk den. Men da har jeg så å si vist dere perfekte dekket som kan garantere deg seier og komme deg videre opp i level. Eller trofea heter vel, heter vi levela, og i arena, trofea og arena, for å si det sånn. Så hvis du likte videoen, så ta gjerne å legge en tommel opp, gjerne og kommentere på hva du ønsker å se i Clash Royale. Jeg ønsker å lage masse flere Clash Royale-videoer. Så ta gjerne og så gjør det, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Husk å følge meg på Facebook, Instagram, og husk å legge meg til på Snapchat. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha bra!